Da Ludwig van Beethoven var 17 år gammel, gikk hans store drøm i oppfyllelse. Med venners hjelp fikk han reise til Wien for å treffe Mozart. Etter å ha tatt inn på et rimelig pensjonat, ville han oppsøke mesteren med det samme. Og det var ikke vanskelig å finne frem til Mozarts hus, for alle visste hvor han bodde. Ludwig forsøkte å glatte litt på den slitte dressen, som var blitt nok så krøllet etter reisen. Så dro han i klokkesnoren. Hjertet hans banket, og knærne skalv. En tjener åpner og viser ham inn i stuen. Han hører snakk og latter fra rommet ved siden av. Plutselig går døren opp, og en middelstor, elegant herre i hvit pudderparykk og fargerik silkedress står foran ham. Slik ser han altså ut. Den berømte Mozart. Ludwig rekker frem hånden og bukker. Mitt navn er Ludwig van Beethoven, herre. Så de er Beethoven. Mozart måler ham. Fra de støvete skoene til det bustete svarte håret. Vel, la meg høre. Mozart viser med hånden at han skal sette seg ved det store flygelet som står midt i rommet. Ludwig er nervøs fra før, og det blir ikke bedre ved at Mozart begynner å gå frem og tilbake, mens Ludwig spiller en av mesterens berømte sonater. Nei, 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 det skal da ikke spilles på den måten. De er alt for tung på hånd, unge mann. Det skal spilles lett og graciøst. Og nå har jeg dessverre ikke tid til å høre på dem lenger. Vi skal i operan, forstår de. Ludwig er ildrød. Han må få vise Mozart hva han virkelig duger til. Vær så snill, herr Mozart. Jeg skal ikke oppholde dem lenge. Og mesteren har ikke hjerte til å sende gutten av sted. Ludwig konsentrerer seg et øyeblikk, og så begynner han å spille. Musikken triller fra fingrene hans, snart stille, snart voldsomt. Ludwig ser forventningsfullt opp på sitt store forbilde. Og Mozart smiler fra øre til øre. Ja, dette var noe annet. Han åpner dørene til rommet ved siden av og roper til sine gjester. Se godt på denne gutten. Han kommer verden en dag til å snakke om.